Nei. Selvfølgelig ryggsekken. Nei, er den ikke bredt nok, eller? Jo da. Oi, den er ikke lang. No drama. Det var litt lav. Det er litt over deg til å filme, om det er sånn. Ja. Det var kalmene, det er så bra. Det var litt for mye, men det er greit. Ja, det er bra da. Det virker som uansett at du gjør, så blir det kanskje et par uansett. Famous last words. Oi da. Sjekk den her, Ole. Kom meg bort der. Da, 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 the holy torch! Jeg fikk ikke tørna. Bare små plass. Lade opp, ja. Ja, holdt på å spise og sånn. Ja. Ja, måtte treffe et eller annet, da. Åh, det er saken du melder, da. Rett over kurven. Med godt forsøk. Jeg kan legge til sånn klirrelyd, vet du, på redigering etterpå. Ja. Oi da. Bare litt rolig ned der. Og skip. Det der er faen meg så touchy. Og så ta en høy igjen. Nei, ja, nei, ja, ja. Det blir en slags gamble på de fire trærne, og så håper jeg kommer forbi de. Det er det som er litt triks det her. Jeg tror at den er veldig overstabilt, det er kanskje MX. Og så rundt i trærne igjen. Ja da! Takk. Oi, det var ikke breit nok. Kom igjen nå da.
Nei. Ah, litt høy. Å nei. Jo. Å fy faen. Wow. Ah. Å nei, så flipper han ikke nok. Oh shit! Ikke lett å få med seg heller. Åh! Oh. Ja, bra. Takk. Grattis. Takk, det var en hard kamp. Veldig bra spilt, Even. Veldig bra spilt. Det kunne gått begge veier. Vi ser på dere begge. Det er altså etter fem kulte ekstra hull, så skjønner jeg det. Så Tommy vant. Ja, denne her.